og skip okkar samfélag, hvordan við hjálpa og við fölst. Og tog ég samsvöldið som þetta tuttninga mikið minna stíl, að ég aldrei ekki við skulda forfjóna kristendómen eða bæna úrskur, þetta kann kannski að vera, þetta kann kannski að týlja sig að vera rátsin, ja? Særlig hér sem öfum, nú veit að hórst að manna rættunda dómstólinu í Sjöfburg, hefur banna religiösum symbolum og í skúlum og í Italien held þetta vera. Til múna var að forfjóna eða úrskabæna kristendómen totalt, og að finna líu sem patentlösnir frá kristendómen. Þetta kann annars hafa verið flæri sögur som ég kom nefnt, sögur utlænsum mýlum. Ég les að ein júri eitt nefningar til Texas hei dömt ein mann til leira og í hattar við slíkna eftir að hafa slíð upp í Tríði Mósebók og sé þess að gerast. Og það var neyvan sannlugt að guvernörin Texas fór að þetta hætta að gruppa inn tói að við það stóði til Tríði Mósebók sem undan að koma brugas og í þessi deyðanum. Til ég múna var að leta sig inspirera og að leta sig vela í totalt. Og tói ég hefði ekki að spurning um að gera kristendom til politikk, það kann man við einhverja fá um förum til að enda allt gjalda. Og til þess að tói að við hefa eina fölkakistju í okkar landi. Við hefa eina kistju som staten stúlbær, men staten er ekki bundin af kistjunum. Og í grunden er þetta eitt rættvegna sosialdemokrats prinsipp, hafði það sé. Þetta er prinsipp som sýr okkur að kyrkjan gefur okkur öllum að tilbú um að koma til kyrkjan við það brugt tói, men við kunum þessum við þetta verið. Og í grunden er þetta eitt paradox að við hefa eina fölkakyrkju í fyrjum, að við hefa eina kyrkju som kannski ekki spela eins og politiskan leiklut, saman voru við lögnis, skoðu siga, kyrkjur í USA som ekki eru bundna í staðnum og ég vil við hér som siga að skoðu við hefa um politiska kyrkjur svo er bara að lausa það í staðnum svo skoðu við náttúrulega þess að fyrir gengja. Við hefa eftir dögum við svörjur sér hefur við kyrkjur að lausa það í staðnum og ég var 2000 hálfa það og það gekk ekki lengt og þessu hegi svenska kyrkjur hennar mæning um orðarsvöldbundna og andra gott. Svo það kan vera að Tyskland för att ha en mening om grunden till sannolikt som det kan göra. Men det här som jag vill säga med det här att det är nog bra att vittgöra bilskiftet ut från en religiös som sjöna bil och från en etisk sjöna bil. En dansk hemspelning som säger en affär, det var en människa Knut Eilen Lökstrup, att öll bilskiftet med den människan snigga sig om makt. Ikke makt eller vald og vanlig mestring, men det snur ikke om å være bunt med et grunnøyre. Vi kjenner kanskje essene tiltakje «A man is not an island», «Ei folk er ikke en ått», «Ontje mennesker klarer seg ensamhet». Og dette kan gjennom 5 år kallast interdependensur. Vi kjenner kanskje året å være dependent, å være bunden i atomkron, men interdependensur mestir at vi er alltid bunden til fornøyre. Det er et band med grunn av mennesker. Men så er det noen som kanskje har større vald eller makt enn ånden. Ekne politikere, og hvor må hente vald til eisen brukes skivagast. Eller sagt en øre året, valdet skal helst brukes på en etisk forsvarlig måte. Toi, jeg tykker mestre som sagt ikke atroen over etter disse fyrgångene innen Vestdagen. Jeg tykker mestre er at velja det gode her i livnum. At velja det gode og det rette, og at velja hosevitt og hvordan hatt hjelpa flest mulig folkene. Sjón er að nekvar teoríur um þetta og ég haldi að ég þarf að síja að það finnast kannski líka nekvar teoríur um þetta sem þeir skrifa bókur um emni. Það var Aristóteles gamle sem segir að
skapte det luftlivet, så skapte det veldig at han kjistet midtrevet. Og man mente dette i noen politiske regi, det vet jeg ikke. Men skapte det luftlivet, så skapte det veldig at han kjistet midtrevet. Andre har sagt at skal du velge at det etisk rette, så er det nøyelig at gjøre det rette for en enstående fører. Men jeg andre husker kanskje mer pragmatisk, at det er nøyelig at huske om hvordan du velger det rette for de fleste mulige mennesker. Og dette synes jeg vi kanskje vil oppføre sykehusverket, her vi synes jeg, at vi først er nøyelig at velge litt om hvordan du gjøre en stor vidt ved helsemøyestom, så snakker jeg beinepersoner, så snakker jeg så snakker jeg rikrepersoner, og så videre. Det er reisende at etisk vel. Så sagt, det nøyelig at velge i løgnet, og det som man klager med om skjeien, gifte eller gifte ikke, for engelig som vel. Og her vi hun å spørre hverjum før for politikker gifte vi der. Eller jeg kunne sette spørst til seg fjøltene som sitter her, hverjum januar hverjum gifte vi der. Vi skal ikke tåse om at Janna Tokk er samarbeid med feinen borgerlig flokken til tåse det ikke om, men vi kan kanskje stekke av og spørre igjen hvordan er støvann, hver evigvit og hver er ferdig. Så jeg har kalt det med vita vi visse om at man kan si meg om Janna Tokk, men Janna Tokk han vet hver han kommer. Janna Tokk kjenner sin rødt. I bøsene var det Hannes, skriver Bettina Hertberg, det var hans magister som Auge, at Janna-flokken, eller huske det danske sosialdemokratiet, en drøsje. Og hun påstender at Ødelbøren Danmark det øvelse av Radimburg i sosialdemokratiet enn Radimburg til venstre eller annet. Og hun tog her blir det født rørt, sier hun. Og gjerne er det drøslo ved du rørt, eller rørt, skriver jeg til Hedberg. Og til det er det rørt, til det mest er det at det er rørt. Stemmer du hos deg, så dørst du, så er det ikke det er rørt langer. Det ligger jo i årene. Og ikke slik kan jeg si, så hever jævla folkene jo sine rørter i arbeiderrørt. Etla vi skulle sija i den kvart åren, i alla fall hos den rövater i utnavssamfunnan och i industrisamfunnan. Och det var tydligen på i te som åtta vinnertalarna, te åtta är som penningen. Te var åt kapitalisterna, och så är det ganska än. Och jag tycker att till det sätt, eller till mynden jag stod i världen, jag spurgade om detta var det första av kulissen till dansen och i alla fall syns. Men det var det ikke på bokbøk, så spørste du å si at kjøresoppen er i øren. Men det er ikke det. Men det gamle bøkesamfunnet som synes ikke. Her heldte man at det stod mer stilt enn det gjør det. Her var løyte tanser og slett ut om bøkene om du var fjellersinger og forelser ikke fra måte som nekv. Her var ikke nekv løsje. En gammal socialdemokrater är en enig agentur som Åke Salle skriver i sin politiska testament är att det var två ting som gjorde upp i dessa stillstånd. För det första så kom Luther i 1500-talen i hotelsen till vanliga prästadömen. Det vill säga att Luther påstod att motvis Gode var ett lycka. Her var ikke middelmærer, nejvun. Bibelen blei omsett til tryks, så at ødeføren tryskere kunne være det første som nås om Bibelen av sin bogmalen.